Vi skal finne 10 feil. Vi skal lete etter 10 små forskjeller mellom 2 bilder som veldig like. Her har vi et pepperkakehus. Vi kan jo bare begynne et sted. Her har vi taket til huset. Her har vi en vegg, og her har vi en vegg til. Nederst så står det at det 10 forskjeller som vi skal være på utkikk etter. Så begynner med den veggen her. Der det først 3, ja, det ser ut som det kanskje gelébjørner, og så ser vi døra på huset. Der det en sjokoladepastill på venstre siden, og så det 2 rosa sjokoladepastiller på høyre siden. Så hvis vi trykker på den, den andre, den som mangler på venstre sida, den forsvant fra høyre siden, og nå det 9 forskjeller igjen å finne. Her har vi gelébjørner. De samme farge. Her har vi noen gelébønner, de også. De har samme farge. Her går det noen kjeks. Her går det kjeks oppover. Her har vi et vindu. Der det en forskjell. På høyre siden så det vinduet åpent, mens på venstre siden så det fullt opp av sukker, det melis, som dekker hele vinduet. Så hvis vi trykker der, nå forsvant meliset på venstre siden, og nå det 8 forskjeller igjen å finne. Så hvis vi ser på skøyten mellom disse 2 veggene, så det masse melis som brukt for å feste disse delene sammen. Her det en liten forskjell. Det at på høyre siden så det mer melis enn på venstre siden. På venstre siden så ser vi litt av kjeksene som under melisen. Hvis vi trykker der. Nå har vi fått mer melis på venstre siden. Nederst så står det nå at det 7 forskjeller igjen å finne. Så kan vi se på den veggen her. Her det først 3 kjeks nederst. De ser like ut. Og så det en gelébjørn, gummibjørn. Og så det noen sjokoladepastiller i forskjellige farger. Her det en som har 2 forskjellige farger på de 2 bildene. På høyre siden så den litt sånn vinrød, mens på venstre bilde så den pastillen mørkeblå. Så hvis vi trykker der. Nå har vi fått en blå pastill på begge bildene. Nederst så står det at det 6 forskjeller igjen å finne. Og så har vi en firkant med hvit sjokolade, og så har vi noen flere sånne gummibjørner i rødt og gult og rødt og rødt og oransje og noe mer gult. Så det noe større stykke med godteri. De helt like. Her den som hvit, noe mørkerødt, noe oransje. Og så her det et vindu. Og vinduet ser mer eller mindre likt ut på begge sidene, men på høyre bilde så har vi en ekstra stor lilla pastill av noe slag, og den mangler på venstre siden. Så hvis vi trykker på den pastillen, den forsvant fra høyre siden, så nå det helt likt det vinduet på begge sidene. Så i kanten så det noen pastiller, jo her nederst, så står det at det nå 5 forskjeller igjen å finne. Og så kan vi se videre på mønstret på den melisen. Den ser helt lik ut. På andre siden av taket så ser vi så vidt det noe godteri, oransje, gult, grønt, toppen av en sjokoladepastill her, noe gult her. Det ser helt likt ut, og så ser vi kantene på en kjeks, 2 kjeks. Og under så ser vi pepperkaka som blitt brukt for å lage hele overflaten på taket. Her har vi masse gelébønner. Her det hvitt og gult og blått, mørkegrønt, hvitt, rosa med flekker, selvlysende grønt, lysegrønt, rødt. Det ser veldig likt ut her. Her den gelébønne på høyre sida som lysegrønn, og den har vi ikke på venstre sida. Den ved siden av en mørkegrønn og en gul, men så har vi ikke den lysegrønne. Så hvis vi trykker på den,
den forsvant nå fra kanten der. Nederst så står det at det fire forskjeller igjen å finne. Se videre på fargen på disse her. Dette ser helt likt ut. Og så har vi fire kjeks som går nedover. Det fire på andre siden også. Men her ser vi at det, hvis vi ser på prikkene, så hver av disse kjeksene har prikker på den øverste kanten, fire prikker langs den øverste kanten, og så fire prikker langs den nederste kanten. Og alle kjeksene har disse prikkene her, men her så det en kjeks som har en stripe med prikker midt på venstre siden. Og det har vi ikke på høyre siden. Her det bare to striper med prikker, mens her så det tre striper med prikker. Så hvis vi trykker der, så forsvant nå de ekstra prikkene på venstre siden, og så det tre forskjeller igjen å finne. Her så har vi flere sjokoladepastiller, og de har samme farge. Det har de ikke. Her det en pastill som lyseblå på høyre bilde, og grønn på venstre bilde. Og hvis vi trykker der, nå har den blitt blå på begge bildene, og nederst så står det at det to forskjeller igjen å finne. Så kan vi se her, det 1, 2, 3, 4, 5 kjeks. Kan se på prikkene. Der mangler det prikker på høyre siden. Så her, kjeksen på venstre bilde har disse to radene med prikker på den øverste kanten og nederste kanten. Mens på høyre bilde så har den bare en rad med prikker på den nederste kanten. På den øverste kanten så har den ingen prikker i det hele tatt. Og hvis vi trykker der, så har vi nå fått prikker på langs den øverste kanten også. Og nå det bare en forskjell igjen å finne. Nå har vi vært gjennom hele huset, så her så det kanskje en noen colaflaske eller noe sånt. Her noen gummibjørner. Jeg tror vi har sett på hele huset. Kan se rundt huset. Her huset står på en eller annen overflate. Og det litt gjenskinn. Vi ser at her ser vi melissen og en rød gummibjørn. Og her ser vi litt grann. Men det ser vi på begge sidene. Her det en skygge. Den ser lik ut. Her det en trekant. På venstre bilde som lysere enn på høyre bilde. Og dette den siste forskjellen mellom disse to bildene. Så her står det bare en forskjell igjen. Dette den siste forskjellen. Og hvis vi trykker der, så skal vi være ferdige. Og det vi. Vi klarte det på 7 minutter og 43 sekunder. Og dette et pepperkakehus.